Dette er to supplementer. Du kokken min, Lena skal gå. Jeg ikke kokken din. Nei, du jobber her. Hør nå, jeg ikke kokken din. Du på kjøkken. Jeg ikke kokken din. Nei. Ok? Det greit. Men ja. Da ikke snakke til meg på den måten. Da jeg som gir beskjed. Du har misforstått alt. Dette de to de ekstra du var. Kan du gå med de? Ja. Ok. Da det jeg som